Hei, hold kjøp, du! Fy flate, nå er det lenge siden vi har snakket sammen, og jeg håper alt går bra med deg. I alle fall sommerferien min var sykt dykk. Det er så utrolig mye frisk pust som kommer fra Nord-Kalmen min. Jeg håper alt med skolestart gikk styrkesbud, så snakkes vi i alle fall i nærmere fremtid. Du får ta og keep pushing, og så snakkes vi. Ha det! Woohoo! Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen inn her i krigssonen inne på Dusty Devot. Nydelig der du ut. En til, skal vi se her nå. Jeg hører folk strømme på overalt der, altså. Altså, det er bare å komme hjem og... Let's go, sier jeg bare. Fy flate for en start her, for en kongebra start. Oi. Åh, så bodde jeg på der da. Ja, det legger! Ikke noe da, for så vidt. Vi prater om denne våpen, så jeg døva, så jeg kunne ikke. Da har jeg vært så barnematt. Men altså, det er utrolig, utrolig, utrolig godt å være tilbake og lage videoer til dere. Fy flate, det er så lenge siden, og jeg er så glad for å være tilbake. Altså, jeg har liksom ikke ord for hvor... Jeg har liksom ikke ord da, på hvor godt det er å endelig være tilbake. Altså, det er seriøst, det går ikke an til å beskrive hvor godt det er å være tilbake til dere og lage videoer. Så jeg håper i alle fall dere har savnet meg. Jeg håper virkelig at dere digget starten av... Håper dere digget introen på starten av videoen. Jeg bytte litt tid på å lage det, rett og slett fordi at jeg syntes det var super lettig, så det her var jo selvfølgelig... Det her var jo selvfølgelig en dialog mellom meg og lillebror min, eller meg og lille... Minner vi tar i alle fall å lande på min nåværende favorittplass, som er nemlig Lazy Links, som har kommet her i sesong 5. Jeg har ikke spilt så veldig masse av sesong 5 egentlig, fordi at jeg dro dagen før den kom ut. Så vi ser at jeg fikk liksom ikke spille helt datt av den. Går det virkelig på skad så lite med så mange skudd egentlig? Det er... Men det jeg skal ta og si da, det var at jeg håper at dere digget introen. Jeg brukte en liten stund på, når jeg ser, for jeg synes det var ganske artig å lage den. Jeg elsker å lage egentlig sånn der. Så hvis du vil ha mer av det, så gjerne legge en stor tommel opp. Vær med å lure seg på hva i alle dager egentlig du snakker om noe, Fredrik. Eller en ekte samtale, sånn som med meg og lillebror min. Det var det overhovedet ikke. Det var på en måte en dialog med dere. Bare at jeg skulle på en måte gjøre det sånn at dere virkelig trodde på det. Hvis jeg på en måte trodde... Hvis dere trodde på det, så... Sleng en like for det. Men sett, hele greia var liksom at jeg skal si hallo til dere, at det er godt å være tilbake, som en ferie min var sykt digg. Jeg håper virkelig dere savner meg, for at jeg er jo skikkelig breial og håper at dere savner meg. Åh, fy flate, æsj, det var kalmt da, Fredrik. Men i alle fall, jeg håper at skolestart gikk silkesmooth, og dere bare får ta og stoppe på skolen, for nå snakker jeg om erfaring. Skolen er kjempeviktig, og det er veldig vanskelig å tro. Jeg vet det, det er enklere sagt enn gjort, men jeg er ferdig med skolen, jeg har alt mitt. Og det er... Jeg angrer ikke på noe, for å si sånn, det gjør jeg ikke, men jeg skulle gjerne ønske jeg kunne forblive litt mer enn det jeg gjorde, det skal jeg være helt enig. Og så gleder jeg meg selvfølgelig å lage masse videoer i fremtiden til dere. Skal vi se her da? Selvfølgelig så er det en liten luring her, skal vi se. Åh, det er perfekt jeg har den her, vet du. Gi deg! Du treffer ikke meg, nei. Det gjør du så alldeles ikke. Det skjer bare ikke! Oi, woohoo! Nå får du gi deg. Nå tror jeg vi gir oss her noe på sånn. Hvor er han da? Hvor har vi deg? Jeg vet ikke hvor vi har deg heller da. Du har deg bak treet, vet du. Bak treet. Er du klar for å dø, eller? Hæ? Nei, du var kanskje ikke det. Hvor skjedde, lager du en sånn igjen. Så lager jeg bare en sånn her. Så lager jeg bare en sånn igjen. Og så sier hei til deg, fan der da. Hva sier vi til da? Når jeg tar fem i hodet ditt, så er det noe som er galt, ikke sant? Åh, Jesus Christ, for en start, folkens. For en start, herregud. Den var spontan, og den var gøy av. Morsom.
Jeg vet ikke faktisk. Altså, en ting som er seriøst, så er det en person igjen nå, som er seriøst å bæsje i buksa, ass. Det er sånn at du blir så sur. Men det som er absolutt digge med Lise Links, da, det er jo rett og slett at det er masse sånne biler, sånne go-karts, ATK, et eller annet, hva man kaller det. Jeg kaller det... Det ser ut som en Porsche eller en Ferrari, egentlig. Altså, det skjer nesten ikke forskjell. Hva står det her, da? Porsche står det her. Så det... Det skjer nesten ikke forskjell. Dette er selvfølgelig en av de nye som modellene til Porschen. Det kommer ut neste år, så det er bare å glede seg. Først så sender du på Fortnite, bare for at det skal være litt sånn teaser på en måte. Bare at dere er så glad dere blir sammen, liksom. Ja, helt klart. Men en plass er ikke sjekket. Jesus, skal skje. Drifte Tokyo Drift! Oi. Jeg er klar for å dø! Tokyo Drift! Wapow! Du hadde bare metall, du. Du hadde liksom ingenting annet enn metall. Gudene da! Ja, jeg feilet, jeg vet det. Jeg er dårlig. Du trenger ikke å si det! Du trenger ikke å gni dine guppi, du trenger ikke å gjøre det! Herregud, jeg legger den solklæren. Fy flate, det var ikke artig å legge der. Tømmergrønn, det er ganske fin å ha da. Kan bytte ut på den med den, ikke sant? Til det sånn, der, og så er vi egentlig ganske gutter kongen. Det skjedde sånn som om han egentlig sprang fra ett eller annet, men det... Aha! Så var det han der på jonsa over, ja. Wow! 6.5 hours later. Sjekk om det her. Altså, jeg kan jo spise sopp for dager, liksom, og sånn, nå er vi på overtid, folkens, nå jobber vi her, altså. Kan ikke ta med sandene hit nå, for nå er vi på overtid, ass. Skal vi se sånn sonen nå, der. Sonen kommer jo, shit! Ta med den her, altså, stikker jeg. Halla, da. Hallo. Så jeg kan ta stasjet mitt, dere, nå. Altså, jeg tok det personen her, liksom. Du skal ikke vente at liksom, du skal få det. Nei, det fungerer ikke her i gården, ass. Beklager. Nå skal nordavind til unnsetning, ass. Ikke skjønne meg. Oi. Den så det, ja. Ikke drepp meg, please. Vær snill, ikke drepp meg. Jeg har liksom ikke gjort noe. Nå synes jeg vi skal få lov til å gjøre noe annet her. Kan i alle dager ha du liksom koll på hvor jeg er? Hei. Didn't stick to learning, nei. Hva i alle dager du ryper meg nå? Nå hadde vi liksom tidenes beste byggefight her, og så bare didn't stick the landing. Nei, det der synes jeg faktisk var en ganske... Det var ikke fair måte, ass. Altså, nå skal vi ha en byggefight, da kan ikke du bare dø. Da kan ikke du bare hoppe ned og tro du skal over, liksom. Hallo? Ja, jeg er ikke en vanskelig mann å be. Så, det går fint. Syke da. Lurte ikke, det var bare en sånn kjegle. Jeg var ikke en person. Jesus, denne jokesen, ass. 4 stykker igjen, 5 kills, det er... Shit, ass. Fy flate, det er dårlig. Det skjer som det har vært noen fireporter her. Ta med meg Tokyo Drift karen min. Ok, det er fort. Jeg får se hva vi gjør. Vi gjør ikke sånn, vet du. Det er sånn det vi. Da zoen er over den der, og den går om 9 sekunder. Ja, da får du i hvert fall ta turen litt til meg. Nå... jeg ga jo opp Tokyo Driften min. Jeg drar jo Porschen. Jeg ga opp Porschen min, på grunn av det der. Fredrik. Det er dårlig, ass. Neida, ok, skal vi se. Nå må vi jo få gjøre det litt seriøst her. Nå går jeg bare rundt og kødde og finne på alt annet enn å spille seriøst, og det er jo... Det er kjempeartig, det. Herregud, dritmorsomt. Den hørte jeg. Hvorfor må han ha fight? Altså, nå har jeg vært i fight der sikkert 2 eller 3 ganger, men nå hver forskjellige personer.
så kommer dere tilbake hver eneste gang. Tror du synes at det der? Jeg synes nesten det der er mobbing, ja. Holdt på å gå tilbake og holdt på å gjøre sånn det der. Ikke morsomt. Skal vi se. Bam, bam, bam. Åh, så kødde jeg jo til selvfølgelig det her da. Åh! Altså, vi kan ta det litt av en rolig kompis, altså vi løser ikke ting her i verden med vold, altså. Der, ja. Jeg visste at du var, kompis, jeg. Jeg visste at du var. Bare å kjøre på. Ok. Du skal ha den der. Finn her da. Dø, dø. Hit ei. Her er jumpa. Jeg klarer, kompis. Nå må jeg stikke, ass. Sorry, nå må jeg stikke. Jeg har ikke tid til det her. I have to go. I have a match to win. Nå får jeg liksom den verden som har kråket plass, da. Og liksom begynner å fighte, og sånn er jeg garantert oppi her, også. Jeg må bare bygge mer, ass. Fy flate, altså, jeg kan ikke overleve det her. Firene her, da, det er jo egentlig for så vidt ganske greit. Ah, to stykker igjen. Seks stykker. Alright. Får vi ha den her. Ah, kom igjen, da. Kom igjen, da. Du klarer det her. Aha. Nice. Var det digg? Å, fy flate. Du har sånn turbo-åpen, du. Kom da. Ja. Kom da. Ja. Kom da. Hæ? Kom da. Jeg måtte få det. Eller bare håper at du digger videoen hvis du gjør det. Ta gjerne frem på Instagram, ta gjerne frem på Snapchat. Finn alle linker i beskrivelsen opp til du digger videoen. Legg deg en stor tommel opp for det, så snakkes vi. Ok, ha en fantastisk fin dag. Ha det bra.